before we start boarding to Hamburg, we are paging passengers in need of assistance and passengers are traveling. Thank you.
ønsker velkommen til Hamburg. Av sikkerhetssyn så kan man besitte med sikkerhetsbelte og festet og midtgang og nødutgang. Det vil si fra en halvbagasje inntil skyldte med at sikkerhetsbelte har blitt slukket. Vær forsiktig med åpning av bagasjehyllene slik at ingenting faller ut. På vegne av hele besetningen så fremter dere til en hyggelig flytur med oss her I Widerøe denne tirsdagskvelden. Og vi ser rettrykkende ønsker dere velkommen ombord igjen I en senere anledning. Før du forlater flyet på så at du får med deg alle dine personlige eiendeler og da gjenstår for oss her ombord og ønsker alle sammen igjen en fortsatt fin kveld. Ladies and gentlemen, welcome to Hamburg. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep the island exits clear of all handling instruments and the fastened seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead bins to prevent items from falling out. And please make sure that no personal belongings are left behind for your aircraft. On behalf of the entire crew, we'd like to thank you for flying Widerøe this evening, and we are looking forward to welcoming you back again.